pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hjertelig velkommen til den fjerde episoden av podcasten Pedagogisk intelligens, hvordan vi bruker kunstig intelligens i skole og undervisning. Jeg heter Magnus Nord, og med meg har jeg min kollega Eva Brattvold fra Høgskolen i Østfold. Hei Eva! Hei, hei Magnus! I dag tenkte jeg vi skulle snakke om ulike oppgavetyper vi kan bruke sammen med kunstig intelligens. Jeg tenker at mange lærere nå usikre på hvilke type oppgaver kan vi gi, og hvilke må vi på en måte kaste i søpla. Det første jeg tenkte jeg skulle spørre deg om, noe vi ofte bruker i skolen, det jo å stille elevene faktaspørsmål. Denne oppgavetypen død? Det kommer litt an på liksom, vinklingen som du har på det, fordi at det å finne fakta, det jo sånn som, jeg håper å si, i hine håre dager, så måtte vi gå rundt og huske fakta, fordi det sto i læreboka, og den leverte vi inn, og alle møblerte hjemme hadde på en måte et leksikon som kunne slå opp i. Det var ikke så lett å få tilgang til den, så ble det til at vi husket mye. Men i dag så det veldig lett å slå opp fakta. Og vi har jo gjort det i mange år allerede med søkemotorer på internet, hvor vi har søkt etter ting, og det var jo et ramaskrik egentlig når det kom også, fordi nå kunne jo elevene klippe og lime fra nett. Og nå ikke jeg så veldig redd for akkurat den her klippe og lime-tankegangen, fordi at jeg tenker at det handler om å få et kunnskapsgrunnlag, da, at du henter inn noen fakta. Så jeg tenker det her at du må tenke litt over hvorfor de skal finne de faktaene. For det å finne fakta, og så bruke de faktaene etterpå til å gjøre noen andre typer læringsaktiviteter, det tenker jeg helt innenfor. For meg så ikke det noe særlig annerledes enn å lese i læreboka. Det jo fakta som blir presentert der også, men i motsetning da, får jeg vel nesten si, til læreboka, så det jo sånn at på nett så vi nødt til å være veldig kildekritiske til det vi finner. Så det fint mulig å finne fakta, og en god del fakta helt korrekt, men kanskje i enda større grad enn i hvert fall i lærebøkene, sånn som vi kjenner de fra før, så det viktig å være kildekritisk. Nå det jo ikke sånn at lærebøkene har vært helt uten feil heller, men risikoen for at du kan få mer bias eller liksom slagside på den informasjon du finner for eksempel, jo mye vanskeligere når vi da jobber på nett. Og for meg så det å finne fakta kan ChatGPT og kunstig intelligens gjerne brukes til, men det jeg også ser det at du må faktisk ha en god del fagkunnskap, sånn at du kan vurdere de faktaene du får, om det faktisk det riktige. Som et lite eksempel så kan jeg si det at en sånn typisk oppgave for femte trinn har handlet om utforsking av verdensrommet, ofte sånn nede på femte og sjette trinn. Og da tenker jeg litt sånn, det å spørre om hva planeten i solsystemet heter, det ganske kjent kunnskap, og det kan man lett finne. Men da det ikke det som bør være oppgaven. Da må det må ligge noe mer bak. Så jeg lagde en ny oppgave som gikk på hendelser, altså i utforskningen av verdensrommet. Sånn som månelandingen for eksempel, jo en stor og viktig hendelse når vi skal utforske vårt, eller marslandingen for den delen. Og da spurte jeg ChatGPT om å liste opp de 10 viktigste. Og det ble litt rart, fordi jeg fikk noen svar der som jeg stusset litt over. Det var ting som jeg synes var veldig mye mer uvesentlig, og så synes jeg den manglet noen ting som jeg synes var mye viktigere enn noen av de tingene som stod der i hvert fall. Og da måtte jeg ha en liten samtale og peke på at, ja, men hva med for eksempel en internasjonal romstasjon? Hva med første menneske i måne i bane rundt jorda? Hva med den første kvinnelige astronauten? Den hadde jeg heller ikke tatt med marslandingen, som jeg synes at noe. Jeg tenker også sånn Hubble-teleskop, altså hva skal man velge ut liksom? Men hvis ikke du vet nok, så klarer du heller ikke å stille de riktige spørsmålene. Så det litt kanskje den største utfordringen med det å stille faktaspørsmål, å faktisk vite så mye fra før at du kanskje nesten ikke hadde vært nødt til å spørre etter de faktaene en gang.
For du må være i stand til å vurdere det kritisk. Så litt sånn både og, men for å hente inn et kunnskapsgrunnlag sånn i utgangspunktet, helt ok, men det må ligge en større mening bak. En annen oppgavetype vi bruker mye i skolen, det drøft. Se ting fra flere vinkler, argumenter for mot. Det en oppgavetype vi må kaste i søpla, eller kan vi fortsette å bruke det selv når elevene har et godt hjelpemiddel som ChatGPT tilgjengelig? Ja, jeg har skrevet inn en god del fine argumenter for og fine argumenter mot i ChatGPT de siste ukene. Og jeg ser jo det her at på samme måte som dette her med å hente fakta og få et kunnskapsgrunnlag, så ser jeg det at det kan være nyttig i forhold til å få noen ideer om, om type argumentasjon. Det er litt på samme måte som man kanskje ser på nyhetsmediene, hvis det en aktuell sak, hvor man kan på en måte prøve å plukke ut hva det de som for sier, hva det de som mot sier, men du får det litt mer samlet her da. Men som et utgangspunkt for hva man skal lete etter, så tenker jeg det helt ok. Men nok igjen her da, så bør det jo ikke bare være at man skal finne selve argumentene som bør være oppgaven. Det må henge på noe mer her, tenker jeg. For eksempel at man da velger ut eller vurderer noen av de argumentene som ChatGPT kommer med, og liksom si noe sånn, hvorfor synes jeg at dette det viktigste? Eller hvorfor jeg uenig eller enig i noe av det som kommer opp? Sånn at det ikke bare blir på en måte en sånn, her argumentene ferdig levert, og så skal det vurderes, da bommer man. Noe vi veldig glad i på MOOC-studiene våre på Høgskolen i Østfold jo refleksjonsspørsmål. Altså det vi ønsker å oppnå jo at studenter og elever skal reflektere. Men dette en oppgavetype vi må slutte å gi, for rett og slett at ChatGPT kan gi et fasitsvar som, eller kan vi fortsette å bruke refleksjonsoppgaver? Jeg synes at refleksjonsoppgaver en fin type oppgave. Men nok igjen så handler det litt grann om hva du egentlig ber elevene eller studentene om å levere inn. Fordi at her kan man få til en viss grad noen form for refleksjon. Nå skal vi også huske det at det får ofte litt sånn sideslag basert på hva slags treningsdata rett og slett den kunstig intelligensen har i bakkant. Altså hva baserer den på en måte refleksjonen sin på, som kan være en annen, noe helt annet enn det du gjør selv. Men jeg tenker jo det at å tenke litt mer sånne reelle case, og reflektere rundt det, og liksom, for eksempel sånn som vi gjør i MOOC-studiene, hvor vi ber dem å skissere et undervisningsopplegg, og så ber vi dem å reflektere over de valgene de har tatt underveis. Altså hvorfor har du valgt å ta med dette, hvorfor har du valgt å ta bort dette, eller å snakke om hvis dette en oppgave i vurdering, så vil du gjerne spørre om, ja hvor kommer det til syne her at det vurdering, hvorfor har du valgt akkurat denne vurderingsformen framfor å velge en annen type vurderingsform for eksempel. Og da begynner det å bli mye vanskeligere å få et ferdig svar med en gang. Da krever det minst at du på en måte har en samtale med den kunstige intelligensen, hvor du ber om å få utdypet for eksempel ting. Og da det jo litt sånn, da, liksom et stort spørsmål som jeg synes ikke blir besvart i noen særlig grad, det jo hva hensikten med det her? Jeg tenker jo det at hensikten å lære, og hvis læringen de foregår ved at du har på en måte en fagsamtale med den kunstige intelligensen, ikke det også læring, selv om den hjelper deg kanskje med å formulere det akkurat i ord, så ligger det jo en læringsprosess i det, og den synes jeg nok kanskje litt usynlig i denne debatten. Og det tror jeg en veldig god refleksjon, Eva, på at dette her med at lære gjennom samtale med den kunstige intelligensen, at det kommer til å bli en viktig kompetanse i fremtiden. Men jeg tror når denne panikken i forhold til vurdering begynner å legge seg, så tror jeg det du nevner der kanskje blir noe av det viktigste vi tar med oss i denne
kanskje personlig assistenten eller personlig diskusjonspartneren som veldig mange av dagens elever faktisk kommer til å ha med seg resten av livet. Ja, for jeg tenker det at det gir jo et uttrykk for læring, at du faktisk kan diskutere en fagsak og komme kanskje med argumenter, ting du vil ha inn i teksten, og så er kanskje selve den produksjonen av teksten ikke det viktigste, med mindre dette selvfølgelig er for eksempel norskfaget, hvor man skal vise at man selv kan klare å produsere en tekst, men i andre fag i hvert fall, så synes jeg at da er læring der i hvert fall. At de får vise hva de kan. Så, Vi skal gå inn mot landing i denne episoden. Har du til slutt noen avsluttende tips, Eva? Ja, og det hører litt mer på det samme, fordi at jeg tenker jo litt sånn at når du får en ferdig tekst, også i norskfaget, tenker jeg, så kanskje man da, i stedet for å på en måte be eleven om å skrive en tekst, som liksom av seg selv for å vise at man kan liksom disponere en tekst og lage gode avsnitt og overskrifter og så videre, så kanskje man heller kunne bedt ChatGPT om å produsere en tekst, og så er oppgaven å analysere denne teksten for å si om hvor god er den, hvor godt treffer den, sånn at de kan øve seg litt fra den andre siden med å gjenkjenne ting, altså at det blir en form for modelleringsaktivitet mer enn at det blir på en måte det du skal, at det er selve den teksten som skal leveres inn. Det er en sånn ting jeg tenker på. Og så hørte jeg snakket med en annen lærer for noen dager siden, og han kunne fortelle meg at han hadde tenkt å bruke ChatGPT med sine elever, hvor både han og de skulle bruke ChatGPT. Og da var rett og slett saken at de skulle da ha en fagsamtale rundt de svarene de fikk fra den kunstige intelligensen. Og det er litt tilbake igjen til det jeg sier, at det å få ut ting, og så drøfte det utifra holder det faglig kvalitet, det å være kildekritisk i forhold til det, kanskje er også en måte å lære på som man ikke bruker så ofte. Så det er kanskje de to tingene som jeg vil peke på som tips på slutten. Det siste vi kommer med, det er jo at per dags dato så kan vi jo egentlig ikke slippe elevene ut på ChatGPT av GDPR-hensyn. Det er jo sånn at du må opprette en konto, og du må legge fra deg brukeropplysninger, og det havner i USA, og det har vi ikke lov til å gjøre per dags dato i forhold til GDPR-lovverket. Så da kan vi melde om at det er meldt at denne typen ChatGPT med plus-plus funksjonalitet, det kommer i søkemotoren Bing i mars. Og det er jo på en måte første gangen da elevene endelig får lov til å bruke dette her lovlig. Da. Hvis du har, det jo ikke en del ivrige lærere der ute som har vært ute og prøvd med elevene allerede, men fra og med mars så kan vi beregne at vi kan lage undervisningsopplegg som du skisserer her, Eva. Ja, og jeg tror at vi bare kommer til å se mer og mer av det. Og så vil jeg jo bare sånn avslutningsvis si at det jo veldig mange måter man ellers også kan bruke en sånn type tjeneste på. Vi kommer jo med en podcast i forhold til dette å bruke slike tjenester for å få bedre tekster, for eksempel for dyslektikere. Eller andre i samfunnet som har rett og slett behov for å få en bedre skriftlig framstilling av ting, om det er søknader eller hva det måtte være for noe. Og så er det jo det her med at du kan jo også effektivisere en del oppgaver. Sånn som vi liksom jobber med digitalisering og automatisering, så er det faktisk mulig å se at det kan være kostnadseffektivt og gi mer tid til undervisning. Men dette er jo ting vi kommer tilbake igjen til i senere podcaster. Det kommer vi tilbake til i neste episode. Takk for denne gangen.